God dag, mine damer og herrer på YouTube, og velkommen til en ny episode av Kanskje vi gjennomfører. Nå skal vi gjennomføre spillet som... Triangle! Åh, oh, shit! Han har røde øye. Han har røde øye, og han tåler ikke sol. Han tåler ikke sol? Så nå kan du legge merke til at alle banene er mørke. Det sant? Ja. Eller, jeg antar at han ikke tåler sol fordi nå alle banene er mørke. Men alle banene den banen? Nei, det vi har fortsatt på Jinsen banen, så det har bare tatt vekk bakgrunnen. Det sant? Ja. What the fuck? Det visste jeg ikke! Oi! Det oppkast, eller det ild? Det jeg håper, se om det grass der. Se her, ja. Dette visste jeg ikke. Hvordan skal man gjøre det da? Det oppkast. Det oppkast, ja. Oh god. Oh god, jeg kom til han før 7 i går. Yoshimitsu, seriøst, ikke kødde meg. Jeg er ikke, here we go again. stand back, man. Jeg føler ikke meg. Perfect puke. Well puked. Puke facts. Som dere kanskje skjønner, så spiller vi Tekken 3, som et spill som Osan ville spille. Hvorfor ville du spille det av alle spill? Hvorfor ikke Tekken 4? Fordi jeg har spilt... Fordi Tekken 3 er eneste Tekken for meg. Okay. Tekken 4 har nesten ikke spilt. Jeg har det. Det på PlayStation 2, sant? Ja, det det første Tekken på PlayStation 2, tror jeg. Ok, fordi Tekken Tag Tournament... Var det på PlayStation 1 eller 2? Oi, nå spør det vanskelig. Jeg tror det var på PlayStation 2. Fordi jeg husker at når Tekken 3 var en ting, og vi spilte det hele tiden, så snakket vi om... Åh, damn! Nice. Ah! Hei, se, det en fugl! Kor! Åh! Nå skal jeg dubbe Triangle resten av... Åh... Resten av livet mitt. Vær så god. Åh! Åh! Skal ikke jeg snakke om en gang? Nei, jeg har glemt det lenge siden. Du tar jo så jævlig av. Crazy. Ja, Tekken-tournament! Vi pleide å glede oss... Tekken-tag var det vi pratet om. Vi pleide å glede oss til at Tekken-tag skulle komme ut. Ingen av oss fikk det noen ganger, så noen sinne. Så jeg mener faktisk at Tekken-tag kom etter Tekken 3, før Tekken 4. Ja. Så det kom kanskje på PlayStation 1? Det kom kanskje til og med på PlayStation 1, for jeg husker ikke noe snakk om PlayStation 2 i den tiden. Kan hende. Men det kan også hende at det er bullshit, for nå kommer jeg nettopp på at jeg har Tekken Tag på PlayStation 2. Ok. Da kommer jeg med et enda dumt spørsmål. Du har jo spill, sånn som i dag, så er det jo relativt vanlig at spill utvikles både til PlayStation 3 og 4. Ja. Finnes det noen spill som er utviklet til PlayStation 2 og 1? Eller var ikke det en ting back then? Var det en greie? For jeg kan ikke huske det. Jo, PlayStation 2 var en greie fordi at Killzone for eksempel kom ikke på Xbox. Nei. Men nå... Nei. Kom det noen gang spill som kom på PlayStation 2 og PlayStation 1? Fordi det er jo vanlig i dag at man utviklet til PlayStation 3 og PlayStation 4 ja, samtidig. Det er sant. Var det en ting før at man utviklet til PlayStation 2 og 1 samtidig? Eller var det... Ikke som jeg har sett. Nei. Det kan en del liksom remake at det kom ut etter hvert på PlayStation 2. Det har jo skjedd for den gangen. Men fordi... Jeg vet ikke, for nå er det sånn det er mange som fortsatt har PlayStation 3 og Xbox 360. Men når PlayStation 2 og Xbox kom, så bare abandonet alle PlayStation 1 med en gang. Jeg bare, oh shit, fuck dine tingene, kastet PlayStation 1 ut ruta, og fikk seg PlayStation 2. Det var aldri, det var liksom over natta, så fjernet jeg alle PlayStation 1-spill fra butikken, og alt var byttet uten PlayStation 2. Det er så jævlig kult bilde på Reddit i forrige år. Det var en butikkansatt på GameStop, der butikken skulle stenges. Og så fant den utstyr som var fra sånn 19...
98, 9 og sånn. Oh, what? Så de fant, for eksempel, husker du før, når du skulle koble flere enn to kontrollere til en PlayStation 1, så hadde de sånn der adapter som gjør at du kunne spille flere. Ja. De hadde en sånn, og det var sånn der, shit, og det var liksom mint inbox. Det var jævlig kult, fordi det husker jeg at kompisen min hadde. Så den skulle vært dritmasse nå. Den har vært en god del til det for meg. Så nå er det True Ogre mot True Ogre igjen, så... Det, blir... det får meg til å lure på, hvem er den virkelig trueste ogren? Yes, eller siden det er true og true, blir det da untrue? Eller false, fake? False og fake ogre. En av oss er fake ogre. Oh god, kan du slutte? Kan du bare chille han? Har han tennisalbue? Eller har han sånn tennisarm? Så den ene armen er mye større enn den andre? Ja, altså, tingen med den ene armen er jo at den slange. Sant? Se, kjør på han da, den slange. Wow! En av armen hans er en svær slange. Og nå får du se hva som skjer når han eter Heihachi. Å, herregud, dette husker jeg. Dette synes jeg var så skummelt før. Dette synes jeg var dritskummelt. Og boom, han er True Ogre. The end! Wow, det var en syk merkelig måte å avslutte en cutscene på. Det er veldig rart for meg at de har valgt å kutte scenen på den måten der. Det synes jeg er skikkelig rart. Ja. Ja. Mattis. Ja. La meg si deg en ting. Mm. Nå har vi kommet så langt at det går ikke an å unlocke flere karakterer på arcade mode. Oi, ok. Og jeg husker ikke hvordan man unlocker Gon, for å være ærlig med deg. Men har vi fått Tekken Ball mode? Ja! Ok, da skal vi spille det. Ok. Tekken Ball mode. Fra nå av blir det kanskje vi gjennomfører Versus! Versus. Fra nå av. Nå tar jeg opp min kontroll, som er en ekte, autentisk PlayStation 1-kontroll. Så spiller vi... Det er den mest PlayStation 1-kontrollen jeg har sett. Ja. Og se, vi mangler to stykker, det er da Gon og Dr. B. Yes. De to ingen bryr... Jo, man bryr seg om Gon da. Gon bryr man seg om Dr. Ja. B er uspillelig. Ja. Det er han som legger seg ned hele tiden og sånn. Ja, og du er midt i en move og så bare synes at dette er ned. Åh, jeg tror jeg skal... wow! Nå innser jeg at jeg har spilt litt å spille bare når jeg ikke har kunnet engelsk. Så det er det som er forskjellen på ballene. Ball damage! Ja, du visste ikke det. Så jævlig kult. Så klart er det. Det er det, vet du. Da tar vi beachball, da. Ja. Ja. Det skal være. Nice. Dette var jeg norgesmester i, altså. Oh, shit. Uh-huh. Er du klar, eller? Hvordan blir man norgesmester i sånt? Det er mitt spørsmål. Jeg hører hele tiden om folk som er sånn, jeg er norgesmester i et eller annet obskur... Ah! Spill! Slutt! Hva? Ok. Åh, jeg knuser deg, mann. Så du vil spille... Nei! Oppå! What? Nei! Nei, men kom deg opp da, Mathis. Nei, kom deg opp! Få se nå. Få se her! Tja! Jeg kan bare gjøre ditt med hele dagen. Hele dagen. Og boom. Faen da. Det er ikke det du skal gjøre, Mathis. Og boom. Og boom. Her kommer han. Åh. Og den er mad nå. Den er crazy mad nå. Nei! Oh! Du slo Norgesmesteren i Tekken Ball, da. Da er jeg den nye Norgesmesteren. Offisielt er det den, da. Hvor er det jeg? Herregud. Hvor er det jeg skriver søknad om å bli... Kontrakt med e-sport i Norge. E-sport i Tekken Ball? Det har vært noe. Jeg har likt å se et sånn super seriøse e-sport-folk som bare... shit! shit! Oi. Shit, da. Tenk... ja. Nei, ikke denne. Ok, rolig, Mathis. Ja. Det går ikke an! Det er lattelig! Herregud, jeg skjønner jo ingenting! Ta den! Oi! Hvordan klarte du det? Nei! Herregud! Neimen! Så det! Det er flatt, seriøst. Nei! Det går sånn.
Oh, ja, stemmer det. Du, det er en ting. Det er det godt. Hore Rang vinner. Hore Rang! I'm a whore of Rang. Av Rang. Vet du hva? Så hva skal vi ta da? Hei, Hachi, kanskje? Han er den horen som er mest rang... Ja, han mest i... Ja, du skjønner hva jeg mener. Ja, skjønner jeg. Jeg skjønner hva du mener, Rosa. Hvis det hadde vært, liksom... Sergeanta som i å være hore, så er han all... Mest, han har flest medaljer! Oh yeah, baby. Åh, nå knuser jeg så sinnssykt. Slå! Fauna, nå avflytter jeg episoden med at jeg slår deg. Jeg må avflytte med at jeg slår deg! Jeg skal avflytte episoden med at jeg slår deg. HÄ? Hva faen som skjedde? Yes! Nei! Takk for at du så på gang, kanskje vi gjennomfører. Vi snakkes neste gang, herre. Tusen hjertelig takk for at du sjekket ut Kanskje jeg gjennomfører. Hvis du likte det jeg kom med, så gjerne abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det allerede. Og hvis du vet om noen som kanskje liker videospill i hvert fall like godt som deg, så del gjerne denne kanalen med de.